Hjemmegrava laks. Det høres vanskelig ut, men jeg skal vise dere hvordan dere gjør det på 45 sekunder. Da har vi sukkersalt, 50-50 blanding. Så har vi sennepsfrø, brent grovkvern og pepper, finhakka dill og gin. Det du gjør da, du tar bare sukkersaltet, marinerer godt oppå og under. Passer på å få godt med sukker og salt. Samme gjør du med de andre krydderene også. Og så litt brent svart pepper. Det gir veldig god smak. Så godt med dill oppå. Da legger vi den inn i en pose, sånn som det her. Og så har vi på gin. Det du gjør da, at du får fordelt ginen godt på fisken, uten at du trenger å bruke så alt for mye. Da er forarbeidet ferdig. Det eneste du trenger å gjøre da, er å legge det inn i kjøleskapet. Gjerne i press mellom to tallerkener, og så vente i 2 dager, og så er den ferdig.